Velkommen til metodekurs om hvordan vi jobber med regning på Guttas campus. For dere som ikke hadde mulighet til å være med på det utvidede metodekurset, så har jeg nå laget en slags oppsummering av dette. Og dere var jo på konferansen, så dere fikk vite en del om hvordan vi tenker når vi innreder rom og sånn. Men først skal vi gå repetere det litt. Som dere ser på disse bildene her, så hvis vi ser på det nederste, lengste bildet, så har vi gangetabell på et stort teppe som henger på veggen, der kvadrattallet er markert i rødt, noe vi henviser til underveis mens guttene jobber. Vi har inndelt rommet ved hjelp av både litt planter og noen hyller, men også whiteboards, som både vi og guttene kan bruke i arbeidet. Vi prøver å legge til rette for at de kan sitte godt, hvis dere ser på øverste bildet til venstre, at de har litt myke møbler de kan sitte i hvis det funker for de. Og så legger vi opp til at de kan sitte alene hvis det er det de trenger, eller de kan sitte i grupper hvis det er det de trenger. Og på det bildet nederst, det lengste bildet, så ser dere helt til høyre denne mattebuffeten der alle regneheftene vi har laget. Jeg skal fortelle litt mer om det etterpå. Som hører til måltrappen vi har lagd. Og dere ser på veggen henger måltrappen. Og helt kort, jeg vet ikke hvor godt dere husker det fra konferansen, men vi starter med å sjekke inn energinivået. Går igjennom karakterstyrken, så jobber de. De kommer veldig raskt i gang. Vi har lite fellesundervisning i regning. Så jobber de, og så har de en pause på 10-15 minutter før de da fortsetter å jobbe. Og så oppsummerer vi helt til slutt og fokuserer litt på fikk de brukt karakterstyrken i dag, før de da skal sjekke ut igjen. Og så skal jeg fortelle litt om hva som i denne kassetten som alle har fått, hver sin sånn kassett. Dere ser de står på bordet, på det gruppebordet nede på bildet, og det står på et rundt bord der med han. Så sitter i disse grønne, myke, oppblåsbare stolene. Der oppi har alle guttene sine egne ting. De har hver sin måltrapp, som jeg skal fortelle litt mer om nå straks. Som her står regnetrappen da. De har hver sin, det er deres egen whiteboard i sånn A4-format med tilhørende tusj og svamp. De har kulepenn og blyant, og de har da oppgavehefte. Og da kommer jeg til neste punkt, som er måltrappen. Og her kan dere se de 13 trinnene den består av. Og disse har vi da. Det er ikke sånn at hvis noen lærer seg det som er her, så er de på seksernivå i matematikk, men da har de veldig mange sentrale byggesteiner som de kan komme til å få bruk for i mye matematikk og regning generelt. Og den er oppdatert til LK20, og det er hovedsakelig ting som er fra opp til og med 9. trinn. Men hvis dere ser da, så begynner vi med de fire regneartene, det er de fire første trinnene, og så skal de da bruke de med desimaltall på det femte trinnet. Så er det litt sånn hoderegningsstrategier på multiplikasjon og divisjon med runde tall. Og så lærer de da på det sjette trinnet, faktorisering. Og det bruker vi inn i mange av trinnene videre oppover, så derfor kommer det såpass tidlig. Så jobber vi med brøk, og så er det regnerekkefølge og potenser, prosent, algebra og figurtall, og ligninger, og helt til siste 13. trinnet er Pythagoras. Og når vi på forhånd, før guttene kommer på selve læringscampen, så har vi de på introcamp, hvor vi kartlegger de, og da i regning så er kartleggingen ut fra disse 13 trinnene. Og det er to oppgaver per trinn de da får. Og så ut fra det så ser vi hva de har klart og ikke klart. Så lager vi
hver sin måltrapp til hver gutte. Så la oss si at Per har klart oppgavene på trinn 1 og trinn 2 og trinn 8 og trinn 11. Så setter vi da et klistremerke over trinn 1 og trinn 2, men han får ikke klistremerke på 8 og 11, fordi han er nødt til å begynne på trinn 3 når han kommer på camp. Så da putter vi opp i måltrapp med klistremerker, og så legger vi opp i det regneheftet som var det Per jeg sa, skal begynne på. Og da er det der han begynner, når han kommer på camp. Og jobber videre derifra, hele tiden. Det ikke sånn at... vi opplever jo at veldig mange begynner på det tredje trinnet. Og så har de kanskje klart noen trinn lenger oppe, men vi forsøker å lære de strategier som de kan bruke på de øverste trinnene også. Og da har jeg tenkt å gå igjennom, i og med at på camp så opplever vi at mange strever med å ikke ha solide kunnskaper om hvordan de kan multiplisere og dividere, så skal jeg vise de strategiene som vi bruker der. Og så har jeg tenkt å vise faktorisering. Og så har det kommet for de som hadde mulighet til å være med på metodekurset, så ønsket de seg at jeg skulle gå gjennom brøk og prosent, så det kommer helt til sist i presentasjonen. Så, multiplikasjon, det er, der bruker vi disse rutene, som guttene kaller det. Og da skal jeg tenke å vise, jeg vet ikke om dere kjenner til denne måten, men jeg har enda ikke opplevd at noen ikke har forstått den. Og jeg ser i oppfølgingsarbeidet nå etterpå at de fortsatt bruker denne multiplikasjonsteknikken. Så nå begynner jeg med, og det var rød pen, hvis jeg... Da begynner jeg med det stykket som satt rød stjerne på. Da skal jeg ta 28 ganger 32. 28, det er 20 og 8. Og 32 er 32. Ups. Og i ruten her, så skal jeg da finne ut hva 20 ganger 30 er. Da tar jeg 2 ganger 3, som er 6. Og så putter jeg på 2 nuller, siden det var 1 null bak 2 og 1 null bak... Nei, jo, bak 3. Og så i ruten til høyre, så skal jeg da finne hva 20 ganger 2 er, og da tar jeg 2 ganger 2 som er 4, og putter på den ene nullen, som var i 20. I ruten under her, så tegnet stjerne i nå, skal jeg ta 8 ganger 30, 8 ganger 3 er 24, og så hiver jeg på nullen, og i den siste ruten så skal jeg ta 8 ganger 2 som er 16. Dette har jeg opplever guttene litt enklere, for det at mange blir stresset hvis de blir spurt om å for eksempel ta 20 ganger 30, så synes de det er litt voldsomt store tall, så da er det mye enklere for mange av de å ta 2 ganger 3 og så putte på 2 nuller etterpå. For å finne ut hva dette blir til sammen, skal vi rett og slett bare plusse de, og noen tar det rett i hodet, men når de møter større stykker, så er det ulike måter å vise det på, men jeg pleier å si, legg sammen de to tallene som står ved siden av hverandre her. Det pleier mange å takle veldig bra. Det er 640, og så skal det da plusses med de to under, 240 pluss 16, som er 256. Håper jeg. Og så bare regner vi på vanlig måte. Da har jo de enten kontroll på addisjon, eller så har de akkurat vært igjennom det før de begynner på multiplikasjon. 6, 9, 8. Og på større stykker, som 459 ganger 53, så er 459, det er 459. Det spiller ingen rolle hvilke tall som deles opp loddrett og vannrett. 53 er 50 og 3. I den ruten jeg tegner en prikk i nå, skal jeg da finne hva 50 ganger 400 er. Da tar jeg 5 ganger 4, som er 20, og så putter jeg da på 3 nuller fra 450. Og i ruten under skal jeg da finne hva 3 ganger 4 er. Det er 12 pluss 2 nuller. Neste rute, 50 ganger 50. 5 ganger 5 er 25.
Og så to nuller. Under tar jeg 3 ganger 50. 3 ganger 5 15. Pluss en null. I ruten oppe nå skal jeg ta 5 ganger 9, som 45. Og så hive på en null. Og i siste ruten 3 ganger 9, som 27. Og så skal jeg da plusse alt dette sammen. Og da gjør jeg bortover sånn. 22.950. Skal vi se. 22.950. Og så i ruten under. Nei, ruten er under. 1200 pluss 150. Det er 1350 pluss 27. 1377. 1377. Og så legger jeg alt det sammen. Og da får jeg 7, 12, 13, 4 og 2. Og hvis guttene synes, av og til kan de synes det er litt vanskelig hvis rutene ikke er der. Men da sier vi bare hvis de for eksempel, nå lager jeg en ny rute her nede, får et regnestykke som 253 ganger 28, så sier vi til de skriv, del opp da, 253, og så 28, da ser du fort hvor mange ruter du trenger i dette rutenettet ditt. Og så, i forhold til desimaltall, så er det akkurat samme strategi. Hvis det i det første stykket viste 28 ganger 32, hvis det heller hadde stått 2,8 ganger 3,2, så sier vi til det lat som at kommaene ikke er der. Lat som at det står, bare ignorer kommaene. Lat som at det står 28 ganger 32, gjør på akkurat samme måte. Når du har kommet frem her til svaret, så putter du på, det var to tall bak komma til sammen i oppgaven, og da skal det være det i svaret også. Og sånn ville de, hvis det hadde stått 4,59 og 5,3, så skal det da være tre tall bak komma i svaret, som da her hadde blitt 24,327. Sånn. Da skal jeg gå videre til divisjon, som vi kaller for ballongmetoden, fordi det ligner litt på en ballong. Og da begynner jeg med første stykke her. 34 er delt på 2. Inn i ballongen skal 2. Og så skriver jeg 34 under hverandre sånn. Da kan jeg lage en strek under det siste tallet jeg har i oppgaven. Og putte på to nuller, det kommer jeg til nå straks etterpå. Hvorfor? Men noen gutter liker å gjøre det helt fra starten av. Men så ser jeg, hvor mange toer får jeg plass til i tre? Det er bare en. Hvis jeg har tatt en toer inn i tre, så mangler jeg fra to og opp til tre, så er det en igjen. Og den ene jeg har igjen, den går ned foran firetallet. Og så ser jeg, hvor mange toer får jeg inn i 14? Og det er 7. Og da blir svaret mitt dette. 34 delt på 2 er 17. Og dette var jo et stykke mange sikkert tok i hodet med en gang. Men det er greit å begynne der for å vise strategien da. Så i neste oppgave så skal jeg putte, nå er jeg på denne tegnet stjerne på her, 4 inn i ballongen. Og så 578 nedover. Lager en strek, putter på et par nuller. Og så begynner jeg. Hvor mange firere får jeg inn i 5? Jo, det er 1. Og da har jeg 1 igjen fra 4 opp til 5. Den skal ned foran 7-tallet. Så ser jeg hvor mange firere får jeg inn i 17. Og det er 4. 4 firere er 16, så da mangler jeg 1 opp til 17, og den går ned foran 8-tallet. Og så ser jeg hvor mange firere får jeg inn i 18. Og det er jo også 4. Og 4 firere blir 16, så da har jeg 2 igjen. Og da ser jeg hvor mange firere får jeg inn i 20, og det er 5. Og da blir svaret her dette. Altså 144,5. Så den streken man tegner, det er komma. Så på det siste stykket, altså når alle disse regneheftene er bygd opp sånn at de begynner
enkelt, og så øker nivået da, utover i rene heftet, sånn at den første 34 delt på 2, det liksom divisjon 1, nivå 1, og så den i midten nivå 2, og så kommer nå nivå 3, og så møter de også noen tekstoppgaver i disse rene heftene. Men her det en ekstra utfordring, fordi de har ikke tålgangen. De har ikke, den ikke det så mange som har innebygd, inkludert meg selv. Jeg kan den jo, men jeg må tenke litt mer enn de andre gange i tabellen. Men her skal nå i alle fall 12 inn i ballongen, og så 1, 4, 6, 0. Sånn. Det jeg må gjøre nå, det at jeg må lage tålgangen. Så da skriver jeg opp på siden, ok, 1 ganger 12 12. 2 tollere, da plusser jeg bare på. Det blir 24, 36, 48, 60, og sånn. 72, 84, og så videre. Og av og til så trenger noen at det står hvor mange tollere det ved siden av for å 5, 6, 7, sånn, for å ha oversikten. Og da ser jeg hvor mange tollere går inn i 1. Det er jo ingen. Da må jeg ta den ene her igjen ned hit. Hvor mange toller får jeg inn i 14? Det er 1. Og en toller, fra 12 opp til 14 er det 2 igjen, så da skal den 2-åren ned foran 6-tallet. Hvor mange toller får jeg inn i 26? Det er 2. Da har jeg 2 igjen opp til fra 24, som vi ser. Da må jeg jo vise til gangetabellen. Når jeg snakker med guttene om dette. Eventuelt elever også, for jeg har brukt det i min vanlige lærerjobb også. Ok, nå snakket jeg meg litt vekk. Skal vi se, 2 tollere inn i 26, det er 24. Og fra 24 til 26 har jeg 2 igjen. Jeg får 1 toller inn i 20, og da har jeg 8 igjen. Og da må jeg se, hvor mange tollere får jeg inn i 80? Da sjekker jeg i gangetabell at det blir 6 stykk. Og da har jeg fra 72 opp til 80, så har jeg 8 igjen. Og da ser jeg jo at dette vil bare fortsette i evigheter. Og da kan jeg bare stoppe når de har kommet. Hvis det fortsetter i evigheter, kan jeg bare stoppe etter 2. Fordi de fleste forstår det godt. Så her er det da, svaret blir da dette. 121,66 ... Beklager litt rot der. Dette her, det akkurat samme strategi på når det desimaltall, det bare at da kommer streken et annet sted. Så hvis vi for eksempel hadde hatt, hvis, nå går jeg til venstre på siden igjen, 3,4 delt på 2, så lager de en ballong sånn, og så 2 inn i ballongen, og 3 og 4, og da kommer streken der. Og her har de da lov å putte på nuller under. Samme på neste stykke hadde det stått 5,78 delt på 4. Så lager de da ballongen, putter 4-eren inn i, 5, strek, 7, 8, og så kan de putte på nuller under. Og da får de til divisjon med desimaltall også. Og det er jo fantastisk. Da skal jeg vise faktorisering. Når jeg hadde metodekurset så tok jeg noen eksempler med brøk her også, men de kommer senere, for det var et ønsketrinn fra de som var med på metodekurset. Så det skal jeg vise etterpå. Men faktorisering kan brukes i utrolig mye. Og som dere ser i den blå ruten her, dette er noe som er på fremsiden av regneheftet til guttene, så er det en oversikt over primtalene. For de skal faktorisere ned til primtalene. Og dette er ofte noe mange, som er nytt for veldig mange. Så det tar litt tid før de blir helt vant til det. Men å faktorisere er jo å lage gangestykker som blir det vi... Altså for eksempel her nå skal jeg faktorisere 20. Og da spør jeg guttene, kan du et gangestykke som blir 20? Så gjør jeg sånn. Ja, det kan jeg, sier de. Og det er da for eksempel 10 ganger 2. Ok, kan du et gangestykke som blir 10? Ja, og da gjør jeg sånn. Og så er det da 5 ganger 2. Kan du et gangestykke som blir 5, kan jeg spørre. Og det er jo bare 1 ganger 5. Og da viser jeg til den blå, det blå bildet, den blå ruten med primtallet i.
Og så spør de, fem inn I den ruten? Ja, det det, og to der også. Etter hvert blir de vant til hvilke tall som inn I den, og de har faktorisert en del. Ok, det vil si at du skal stoppe der. Du stopper med fem, for det et primtall. Du stopper med to, og du stopper med to, så 20 faktorisert da fem ganger to ganger to, og det svaret. Hvis man skal være veldig matematisk pirkete, så skal de laveste siffrene stå først. Men det bryr ikke vi oss så mye om. Det ikke det viktigste her. 56, når det skal faktoriseres, så kan man da ta og gjøre sånn 56 og 10. Kan man et gangestykke som blir 56, for eksempel 28 ganger 2, de må gjerne dele her, det sier vi hvis ikke de får det til, skal vi se 28 ganger 2. La oss si de ikke hadde kommet på et gangestykke som blir 56, for det ikke I gangetabellen. Så kan de ta, så ser de at det slutter på 6, for det viser at alt som slutter på 0, 2, 4, 6 og 8 kan deles på 2. Så da tipser vi de om å bruke ballongmetoden, 56 delt på 2. Og så skal 2 inn I ballongen, og 56. Og da får jeg 2, 2 har jeg 5, har 1 igjen, og så 8. Og så putter de den opp. Så det noe mange gjerne trenger å gjøre av og til. Samme med 28. Der har vi jo flere regnestykker som blir delt. La oss si de tar 14 ganger 2. Og 14, det 2 og 7. 2 et primtall, 7 et primtall, vi viser hele tiden til den blå ruten. 2 og 2, men 10 ikke I den ruten, så da må vi fortsette der, og det 5 ganger 2. Så 560 faktorisert blir da alle disse faktorene inni rundinger, eller sirkler. Og da begynner jeg ofte gjerne til venstre for at de skal gå systematisk til verk, så ikke glemme noen stakkars faktorer. Så da det 2 ganger 7 ganger 2 ganger 2 ganger 5 ganger 2. Det blir svaret. Og så 35.000. Jeg trenger ikke vise hele greien, men når de møter sånne store tall får de ofte litt sånn, wow, jeg kan ingen gangestykker så blir 35.000, og det går ikke jeg heller rundt å tenke på. Men det som viser at en lur og fornuftig strategi å da bare ta 35, og så skriver de 1, og så hiver de på de nullene bak sånn. 35 ganger 1000. Da det med 1 mye lettere. 35 kan de. 5 og 7. Og på 1000 så kan de for eksempel ta 10. Og da skriver 1, og så 2 nuller. Eller motsatt 110, det noe det samme. Og så blir det da 5 og 2. Og for eksempel 10, 10, 5, 2, 5, 2. Og da det alle disse endene her. De ikke nødt til å sitte sirkler under. Nå gjør det egentlig bare for å synliggjøre. Det det som blir svaret. På 35.000 faktorisert. Og da vi kommet til det som, eller hvordan vi kan bruke for eksempel faktorisering I kvadratrot. Tredje kvadratrot av 27. Ofte har ikke guttene sett dette før. Så får de litt sånn småpanikk. Men den veldig raskt forbigående heldigvis, fordi her skjønner de, hvis vi tar da 3 kvadratrot av 27, at vi skal finne 3 like tall som ganget sammen, eller multiplisert sammen, blir 27. Og da bruker de faktorisering. Da tar de 27, og så ser, kan du et gangestykke som blir 27? Ja, da finner de ut at det 9 ganger 3. Og 9 ikke et primtall, så da må de, det vet de ofte at det 3 ganger 3. Og da ser vi at 3 ganger 3 ganger 3 blir 27, og det 3 like tall som passer med den treeren. Så 3 kvadratrot av 27 3. Fordi 3 ganger 3 ganger 3 27. Jeg trenger ikke ta alle, men 64, den byr på litt utfordringer, fordi den ikke sånn intuitivt. Så hvis jeg nå faktoriserer 64, veldig mange vet da at det 8 ganger 8, Og så 8, det jeg gjør ofte sånn 2 ganger 2, for det vender de seg til. For når de kommer til dette, så har de faktorisert 8 en del ganger. Så 8, det 2 ganger 2 ganger 2 ganger 2
Oi, sånn. Og den andre otteren 2 ganger 2 ganger 2. Og dette er jo 6 toere. Det er ikke 3 tall som jeg skal frem til nå. Men da kan vi bare slå sammen sånn at vi har dette blir jo da 3. Hvis det ganger 2 og 2 sammen, så får jeg da 4 ganger 4 ganger 4 som er 3 like tall, som blir 64. Så 3 kvadratrot av 64 er 4. Og de andre er for så vidt grei nok. Jeg kan vise 32 også. 32, det er for eksempel 8 ganger 4. 8, det er 2 ganger 2 ganger 2. 4 er 2 ganger 2. Og da har vi 5 toere som multiplisert sammen blir 32. Så da er 5. kvadratrot av 32, det blir 2. Sånn. Det holder, tenker jeg. Så kan dere heller prøve de andre selv. Challenge for you. Ok, så på når jeg hadde metodekurset, så hadde vi oppe ønsketrinn. Tiden rant veldig fort ifra oss, så jeg fikk ikke gjort det, men det der og da, men de ønsket at jeg skulle gå gjennom hvordan vi regner med brøk, så da tenkte jeg å vise det, og prosent. Så nå får dere en liten sånn bonusleksjon, om dere vil. Hvis du begynner på øverste, den jeg tegner stjerne på nå, så er det da noe av det første de møter, og det er at de må få nevneren, da repeterer vi hva jeg teller og hva jeg nevner, nevnerene til å være like, og da spør de gjerne, kan du gange 3 med noe for å få den til å bli 6? Ja, det kan jeg. Kan gange den med 2? Flott. Så da gjør jeg det, da skriver jeg det sånn pittesmått, og så skriver jeg for deres del det opp på nytt igjen, 2 ganger 2, det er 4, og nå har ikke jeg 3 nede lenger, jeg har 6, for 3 ganger 2 er 6, pluss 1 sjettedel, og da har jeg, så tar vi og bare legger sammen tellerne. 4 pluss 1 er 5 sjettedeler, og det blir svaret. Så hopper jeg ned et tak. De har flere sånne typer oppgaver først, der de bare kan multiplisere den ene brøken for å få lik nevne nede, men så når de har jobbet med noen oppgaver, så møter de at de kan ikke, sånn som den neste her nå, de kan ikke multiplisere den ene sånn at den blir den andre. Så da sier vi at du trenger ikke leite, du kan bare gange, jeg bruker faktisk ofte gange, kommer an på nivået til gutten, men gange denne brøken med nevneren i den motsatte, og det tilsvarende. Så hvis jeg nå ganger 5 med 4, for 4 nevner i motsatt brøk, og så skal jeg utvide denne med å gange den med 5, som er nevner i den andre brøken, så gjør jeg det om. Da er den første brøken 3 ganger 4 er 12, 20 deler, fordi 5 ganger 4 er 20, og 1 ganger 5 i neste brøk er 5, 20 deler, og så legger vi da sammen tellerne som blir 17, 20 deler. Og det er jo akkurat det samme når de kommer til subtraksjon. Jeg har nå tatt med et stykke her, men det er akkurat samme type utfordring. Oppgaven er å finne lik nevner, og de siste oppgavene, da har ikke de sånn at de kan multiplisere den ene for å få den til å bli den andre. De må gjøre det jeg nettopp har gjort da. Men på den nederste her nå, så kan vi, det blir faktisk litt forvirret ved at det er den bakerste brøken de kan multiplisere, men det har de godt av. Det er en sunn forvirring for å utvide forståelsen litt. Men her da, så får vi 5. Nå skriver jeg ved siden av, fordi det var litt liten plass under. 5 tideler minus, ikke 1 todel nå, men 5 tideler. Og da har vi jo ingenting igjen. Så kommer vi til multiplikasjon med brøk, og da bruker vi faktorisering for å gjøre det enklere. Noen lærer seg at de bare kan gange teller med teller og nevner med nevner, men så er de nødt til å forkorte det igjen. Så vi forsøker å vise dem faktorisering, noe som virker tullete på litt sånn lette stykker, men som blir veldig nyttig når de får høyere tall og sånn. Fordi det å forkorte krever ganske mye, og å multiplisere mange faktorer sammen kan bli utfordrende. Så hvis de lærer seg å faktorisere, så er det helt gull. Så da sier vi først at når vi multipliserer, så skal vi multiplisere teller med teller og nevner med nevner.
Og da ville mange sagt at dette var 8-30 deler, men så må de forkorte, og så begynner de, og så blir det en sånn stor operasjon for dem. Så når jeg skal vise denne teknikken, så spør jeg de ofte om de har vært borte, for eksempel hvis det står 10 delt på 100, om de har vært borte, at de da kan stryke nuller. Og ja, noen av de har vært borte i det. Ok, bra. Har du da vært borte, for eksempel hvis det står 2 ganger 3 ganger 4, og så står det 3 ganger 5 ganger 2, at du da også har lov å stryke det som er likt opp og nede? Nei, det var litt nytt, sier mange. En del kjenner til det. Og det er den teknikken vi skal benytte her, da, for nå har vi da igjen i det øverste eksempelstykket 4-5 deler. Og det er det jeg skal bruke nede på denne multiplikasjonsoppgaven med brøk. Jeg faktoriserer 4 til å bli 2 og 2. Jeg er egentlig ikke nødt til det her. 6-eren faktoriserer jeg til å være 2 og 3. Når jeg viser dette første gang til noen, så skriver jeg opp igjen til det som står. Da forsvinner på en måte 4-eren og 6-eren. Så da skriver jeg 2 ganger 2 ganger 2 opp over brøkstrekken og under 2 ganger 3 ganger 5. Og så spør jeg, er det noe likt over og under ja-2-årene? Ok, da stryker vi de. Er det noe mer likt opp og nede? Nei. Og da har jeg ganger sammen det jeg har. Det blir 4-15 deler. Da slipper man, sparer man seg for forkorte. For nå går ikke det an å forkorte hvis man gjør det på denne måten. Da er man garantert å finne det laveste. Så neste stykke, det er under. Skal prøve å være litt kjappere. Da skriver jeg ikke det opp på nytt igjen. Da kan jeg faktorisere. Da leter jeg stadig etter ting, altså faktorer som jeg kan finne som er lik opp og ned. Og 4-eren her kan jeg jo da bytte ut med 2-2-ere. Og på whiteboardsene til guttene så kan jeg gjerne bare viske vekk 4-eren da, sånn som nå er rablet over den. Så i stedet for 4 står det nå da 2 og 2, og da kan vi stryke en 2-er oppe mot en 2-er ned, og enda en 2-er oppe mot en 2-er ned. Og da har vi ingenting igjen oppe og nede som er likt. Og da står vi igjen oppe med 1, og nede med 7 og 3, som ganget sammen blir 21. Og det er svaret. Samme, nå går jeg på dette stykket øverst her. 3, her har de da. Dette kommer etter jeg har gjort noen divisjonsstykker, og da har de lært seg at de bare skal snu den bakerste brøken opp ned, og så skal de gange. Så nå gjør jeg det også. 3 en del, og så skal det ganges med 2 4 deler, da snudde jeg den, og så skal det ganges med 2 tredeler. Og nå skjer jo det noe litt spennende, fordi 4-eren her kan jeg bytte ut med 2-2-ere. Og da forsvinner 3-er mot 3-er, 2-er mot 2-er, 2-er mot 2-er, alt blir borte oppe. Og når alt blir vekk over eller under brøkstrekken, skal vi skrive 1. Og nede har vi igjen 1, og det er jo 1 hel. Så noen gutter, det holder fordi at man skriver en endel. Men veldig mange skjønner etter hvert at det er det samme som en hel. Så, hvordan skal vi da bruke det på denne neste her, som er liksom det høyeste nivået av brøkregning? Det kommer på, jeg tror det er brøk nivå 4, typ. Da må vi innom at alle hele tall, for eksempel 13, gjør det om til en brøk. Det er det samme som 13 endeler, eller 527 er det samme som 527 endeler. Og da er 240 også det samme som 240 endeler. Så da gjør vi dette om til 3 åttendeler som skal ganges med 240 endeler. Og da vil jeg prøve å få en lik faktor opp og nede. Og jeg vet jo at 24 det er 8 ganger 3, så da blir jo 8 ganger 30 det samme som 240, så stryker jeg den vekk. Så over nå så har jeg 3 ganger 8 ganger 30, og under brøkstrekken har jeg 8 ganger 1. Og da kan jeg stryke 8-eren mot 8-eren. Ingenting mer er likt opp og nede, så da har jeg igjen oppe 3 og 30. 3 ganger 30 er 90, og nede har jeg 1, og det er det samme som 90. Og dette forenkler arbeidet ganske mye, i stedet for at de skulle ta 3 ganger 240 og etterpå delte på 8. Ok, da siste ønsketrinn er prosent. Her er jo det lure, det er å
bruke denne veien om 1%. Oi, sånn. Det veldig glatt skjerm jeg har å skrive på her. Vi ser veien om 1%, eventuelt også 10%. Og da begynner vi. Jeg må vise noen eksempler på 1% av 101, og 1% av 505, og 10%, og så videre. Så når jeg da møter den oppgaven her som på en av de første sidene, så skjønner de fort at 10% det blir 99, for da tar vi bare vekk en null bak. Akkurat dette forstår de veldig kjapt. Og så på neste stykke, nå hoppet jeg ikke ned, men bort, så møter de plutselig 43, og det er på nivå 1 på prosent. Her bør de da kunne finne, her er det flere av de som da når vi har vært igjennom en gjennomgang, at ja, ok, 1%, 1% av 800 er 8. Og så ganger de da. Ok, hvis du vet at 1% er 8, du skal ikke ha 1%, du skal ha 43. Hva kan du gjøre? Jo, da må jeg gange det med 43. Og da er det mange som skriver 40 og 3 og 8, og så lager de seg disse rutene. Og 8 ganger 4 er 32, og så en 0. Og så i siste ruten 8 ganger 3, 24. Og så legger vi det sammen, og det blir da 344. Oi, sånn. 344. Og hvis de får en god forståelse av hvordan de kan finne 1%, så klarer de ofte veldig mye. For da skjønner de ofte, ja, hva, det som ligger bak da. Og hvis den da går til det, dette er jo her siste, den er jo litt mer utfordrende, for her har vi ikke 100%. Her har vi, vi har bare 15%, men her også igjen, jeg lager bare en linje sånn. Her igjen så er det ok, 15% av et beløp er 450. 450 er da 15%. Og spørsmålet til det er da, hvordan kan du finne 1%? 15% er 450, da må jeg ta 450 og dele på 15. Og da er det, da kan vi sitte opp ballongmetoden og sånn, men veldig mange skjønner at de får 3 15 inn i 45, og så hiver vi på en 0. Så, ok, så 1% er 30. Hvis du vet at 1% er 30, hvordan kan du da finne 100%? Det er jo det store spørsmålet, og det klarer de ofte veldig da, kjapt ved at de da tar 30 ganger 100. Og så har de forhåpentligvis gjennom å jobbe med regning med runde tall, lært seg at de bare kan ta 3 ganger 1 som er 3, og putte på da de nullene som er med i oppgaven. Og da blir det 3000 som blir svaret. Så de har flere oppgaver med denne typen, denne prosenttypen her. Dette er nivå 2, tror jeg. Og så har de at de skal finne prosenttallet. Og da sier jeg alltid tenk brøk. Og så prøver å si, ok, hvis du har spist pizza og den var delt i 8, og du har spist 3 av 8, kan du lage en brøk av det? Ja, det klarer veldig mange. Ok, pizza, og så har de da spist, oi sånn, beklager tegningen, 1, 2, 3, og da er de enige at det er jo 3 åttendedeler. Har de spist, hvordan kan vi da finne prosenten? Da må vi gå innom at brøkstrek er det samme som deletegn, og da bruker de gjerne ballongmetoden. Og så regner de da ut hvor mange prosent det er. Og det samme gjør vi på 900 av 1200. Klarer du å lage en brøk av det, spør de ofte. Ja, det blir jo da, etter litt gjennomgang, så skjønner de at det blir da 900 av 1200. Så har de lært at de kan stryke ut nuller mot hverandre. Og så lager de da denne ballongen. 12 inn i ballongen. Altså 9 og et par nuller. 12-gangen må gjerne skrives opp, som vi har gjort tidligere her, men skal vi se, 36, det er ikke sikkert, det hadde ikke guttene husket i hvert fall.
Ja, det var litt pessimistisk av meg, men de hadde kanskje ikke husket det, fordi det noen hefter siden de har jobbet med det. Så vi ser 48, 50, ja, nå klarer ikke jeg den gang, 60, 72, 84. Og da ser jeg at inni 9 så får jeg jo ingen tollere, og da har jeg 9 igjen som ned. Hvor mange tollere går inn i 90? Jo, det 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Og da har jeg 6 igjen fra 84 opp til 90. Og hvor mange tollere får jeg inn i 60? Jo, det 5. Og da, her må vi jo... Nå ble det litt mye rot her, beklager det. Her ser vi da at, 0, at det blir 0,75. Skal vi se. 0,75 er svaret herifra. Og da må vi ha en liten gjennomgang på hvor mange prosent det er. Og de fleste vet at 0,5 er 50%. Så da klarer vi etter litt samtale å få resonere oss frem til at det blir 75%. Oi, oi, oi. Her var det litt mye rot. Jeg håper dere har klart å henge med fra start. Eventuelt så får dere spille det på nytt. Samme gjelder på siste prosentstykket. Da tar vi 600 av 2400, stryker et par nuller, og har da 24 i ballongen, og 6 nedover, lager et par nuller i tilfelle jeg trenger det. 24 gangen, nå skal jeg prøve å være litt mer systematisk, den skriver jeg under her, for den har jeg ikke i hodet. 24, 48, oi, 60, 72. Jeg er helt... Nei, det blir rett. Og så ser jeg hvor mange 24 får jeg inn i 6, det er ingen. Da har jeg 6 igjen her, og da er det 2 24 inn i der. Og fra 48 opp til 60, så er det 12 jeg mangler. Og da må jeg se hvor mange 24 får jeg inn i 120. Så da må jeg fortsette her borte. Så det er 24, 96, og så blir det da 120 på den neste. Så 1, 24, 2, 3, 4, 5. Veldig mange av dere hadde sikkert sett at dette var 0,25, men det er ikke alltid guttene eller elever ser det. Så det er viktig å lære de teknikkene på dette her, eller strategier. Så da får vi at 6 delt på 24 er 0,25, som er det samme som 25%. Og da sier jeg tusen takk for at dere hørte på meg. Jeg håper det var nyttig.